Cecilie Hellesveit, velkommen til denne podcasten her. Takk skal du ha. Kan du si litt om hva du tror blir sluttspillet i Ukraina? Jeg tror ikke det blir noe sluttspill. Jeg tror dette kommer til å være en vedvarende situasjon i trolig mange år. Nå er det spørsmålet om det blir forhandlinger, og det kan hende at det skjer. Det vet man egentlig aldri i denne type konflikter, fordi det er så mange usikkerhetsfaktorer. Men hvis du ser på relasjonen mellom Kreml og Kiev, så er det lite som tyder på at det er forhandlingsvilje der med det første. Og det har sammenheng med den måten denne krigen har utviklet seg på, særlig det siste halve året, hvor russerne har flyttet den russiske grensen vestover, har annektert 4 regioner i Ukraina, og sier at dette er det nye Russland. Har gjort Azovhavet til indre farvann i Russland, mobilisert store mengder unge russiske menn, sendt de til den nye grensen, og har de siste månedene hatt veldig høye tap. Og det å da skulle gå tilbake på det, er nesten umulig å se for seg for Kreml, fordi Kreml jo har mistet veldig mye i denne krigen. De har tapt operasjonelt og taktisk og strategisk, mens dette er antageligvis noe av det Russland, eller Putin selv og hans menn i Kreml må ha. Og for Zelensky så tror jeg det er umulig å sette seg ned og inngå forhandlinger med Russland, fordi de vet at da kommer antageligvis stridighetene til å bli lagt i bero, og så kommer Kreml til å si nå har vi en ny frontlinje, og dette blir den nye grensen mellom Russland og Ukraina. Så jeg tror ikke vi er på lenge enda et sted hvor Ukraina vil akseptere forhandlinger med Russland, fordi det vil føre til så store innrømmelser for Ukraina at det kommer de ikke til å kunne akseptere. Du skal huske på at etter april, da Russland ikke klarte å ta Kiev, ikke klarte å få kontroll over Vest-Ukraina, fordi ukrainerne mobiliserte fantastisk for å kaste russerne ut, så fikk de gjennombrudd i frontlinjene i øst, og så har de gjennom mange måneder, sakte men sikkert, lagt under seg kvadratkilometer på kvadratkilometer, og har nå tatt ca. 11% av Ukraina etter april i fjor. Og det er områder som ukrainerne ikke kommer til å akseptere at russerne blir stående i. Og jeg tror også at i hvert fall en del europeiske land, særlig de landene med en felles grense med Russland, har heller ingen interesse i at ukrainerne skal akseptere en sånn utgang på krigen. Fordi det vil i praksis bety at vi har innført en ny regel for bruk av militærmakt i Europa, hvor du kan gå til angrepskrig, ta territorium, annektere det og komme unna med det. Og det er klart for land som har felles grenser til Russland, så er det en veldig farlig situasjon. Deriblant selvfølgelig for Norge. Men tror du Zelensky og hans folk er klar over eller er enig med deg i den analysen der, at dette kommer til å bli en krig som varer i mange år, og en krig som kommer til å innebære 10.000-vis, kanskje 100.000-vis av døde år etter år, og at de nummer to, formidler de det til sin egen befolkning? Jeg tror det er veldig vanskelig å se langt frem i den situasjonen som ukrainerne befinner seg i. Fordi de er fortsatt i en eksistensiell krig, hvor alle mobiliserer for å vinne krigen. Og når du hører på ukrainerne snakke, så snakker de jo om å vinne. Sant? Og alt annet er uaktuelt. Og du har også meningsmålinger som kommer ut av Ukraina nå, som er veldig tydelige på at ukrainerne, de har ikke tenkt å gi seg. Som jo er prisverdig. Samtidig så er spørsmålet hva slags støtte kommer ukrainerne til å få. For dette her er en krig hvor man har bestemt, altså mann i betydningen, andre enn ukrainerne selv. Da snakker vi både om for så vidt Russland, vi snakker om europeiske land, og vi snakker om amerikanerne, har bestemt at denne krigen her, den skal utkjempes på ukrainsk territorium først og fremst. Den skal ikke bevege seg opp i cyber ute i rommet, ikke for langt inn på russisk territorium, og den skal ikke inn i NATO-områder. Og det har vært en sånn, skal vi si, en slags samtale egentlig, konversasjon implisitt, særlig mellom Moskva og Washington,
gjennom hele denne krigen. Denne krigen skal utkjempes på ukrainsk territorium med ukrainsk personell og vestlig materiell i stor grad, og russisk personell og russisk materiell. Og det betyr at i det øyeblikket vestlige land bestemmer seg for at nå skal denne krigen legges i bero, så vil ukrainerne bli stående med ganske lite materiell. Så det gjør at man har muligheten til å, skal vi si, skru krigen ned på lavbluss. Men det er det ingen vestlige land som per nå ønsker. Og så får vi se utover i 2023. Utfordringen vår er at europeiske land er ikke satt opp for denne type kriger. Europeiske land trodde at landkrig, konvensjonell landkrig mellom stående arméer langs 1000 kilometer lange frontlinjer med skyttergraver, det kom aldri til å komme tilbake. Og det er årsaken til at Europa har såpass lite ammunisjon at vi rett og slett ikke har så mye å gå på. Det er slik at de første 3-4 ukene av denne krigen, og i enkelte perioder senere, så har det blitt brukt så mye ammunisjon i krigen på daglig basis at mange NATO-land i Europa vil gå tom i løpet av et par dager. Mm. Eller en uke. Og nå er det jo slik at ukrainerne har brukt de siste ukene så mye ammunisjon at hvis du skulle gjort det i løpet av et år, så overgår det den samlede ammunisjonsproduksjonen i hele NATO. Dette er en veldig stor og intens krig som egentlig ikke bare Russland ikke er satt opp for, men det er heller ikke NATO. Og da er jo spørsmålet, skal vi da innrette oss på at dette blir fremtiden? Skal vi begynne å legge om produksjonen vår for å forberede oss på at denne krigen blir langvarig og vi skal ruste opp? Og det man er bekymret for, særlig i Europa og kanskje allermest i Tyskland, er at hvis man gjør det, hvis man begynner å legge om industrien i Europa nå mot mer krigsproduksjon, altså produksjon av krigsmidler, så vil man bli fanget i en slags malstrøm hvor Europa må begynne å se for seg en virkelighet hvor krig mellom nasjoner kommer tilbake igjen til det europeiske kontinent. Og det er noe som europeerne enda ikke er villige til å gjøre. Så det gjør at ukrainerne blir på en måte stående litt sånn i skvis. Og det som man sier er signalene som ukrainerne får både fra europeerne og fra amerikanerne, er at dere kan få slåss en stund til, men på et tidspunkt så må dette legges i bero. Det er mange tråder man kan gripe fatt i der, men hva er det du, når du sier at Europa kanskje må forberede seg på landkrig, da, potensielt også andre steder, hvem er det den landkrigen og de landkrigene vil kjempes mot? Er det også Russland? Og hvis det er det, hva er det du mener russerne egentlig er ute etter, utover Ukraina? Jeg tenker nok at de kravene som kom fra Kreml og fra Putin i 2021, 2 måneder før Russland gikk til angrep på Ukraina i 2022, de handlet om buffersone i Europa, ikke sant? Hvor Moskva nok tenkte og så for seg at de var i en såpass sterk situasjon, såpass sterk posisjon, delvis på grunn av strategiske avtaler som Putin har inngått med mange store land i verden, eller mellomstore land, delvis på grunn av avhengighet til Moskva mange steder, delvis fordi Donald Trump sin presidentperiode svekket amerikanerne ganske betraktelig, og Biden var på en måte forsøkt å komme seg inn igjen og ta tilbake noen av disse posisjonene. Og jeg tror nok at Putin vurderte at Russland var sterk nok til å kunne stille noen ultimatum rundt buffersonene i Europa. Bare, jeg tror at, kan jeg bare ta en liten digresjon der? Tror du Putin ville angrepet Ukraina hvis Donald Trump hadde vunnet i 2020 og vært amerikansk president? Det er kontrafaktisk og veldig vanskelig å svare på, fordi Donald Trump sin relasjon til Ukraina var ganske problematisk. Han holdt jo igjen våpenleveranser i 2019, fordi han ønsket at ukrainsk etterretning skulle gi ut informasjon om hans politiske rival, som han skulle bruke i valgkampen. Han satt jo og holdt igjen på våpen til ukrainerne
i perioder hvor de egentlig trengte det ganske mye. Så jeg, tror du ikke han hadde sett på det som, eller at man kunne vurdert det utenfra, gitt hvordan Trump var karakterisert som at det ville være en, å tråkke på egoet hans på en måte som ville gjøre han ganske uforutsigbar? Ja, det var jo utfordringen med Donald Trump, at i de periodene, de episodene under hans regjeringstid, da det ble eskaleringsfare, så var alle statsledere og alle andre mye mer nervøse enn det de ellers vil være, fordi det var en sånn uforutsigbarhet inne i bildet. Jeg tror nok kanskje at Putin ville ha gått til det steg å gå til krig allikevel. Fordi den dynamikken som ble satt i gang gjennom den reforhandlede forsvarsavtalen mellom USA og Ukraina som kom i november 2021, den ville kommet allikevel. Den lå i kjømda. Den handlet ikke egentlig om det hvite hus, ikke sant? Den handler om den nye amerikanske forsvarsstrategien som gjør at amerikanerne reforhandler forsvarsavtaler med veldig mange land i verden. Vi har jo fått en ny mellom USA og Norge, sant? Som ble ratifisert i fjor. Og rammene for disse avtalene til amerikanerne handler om en ny geopolitisk virkelighet som egentlig handler om å kontra Kina først og fremst, ikke sant? Og den ville kommet også under Donald Trump, og det ville ha ført til at dette ville tilspisset seg med Putin, selv om de to hadde et annet forhold, åpenbart, enn det den nåværende administrasjonen har. Og jeg er veldig skeptisk til sånne kontrafaktiske analyser, fordi det er så mange ukjente, men de strukturelle trekkene her, mellom USA og Russland og Kina, og Europa, de tror jeg ligger i større strukturer enn Trump-administrasjonen, faktisk. Så jeg tror nok vi hadde hatt en situasjon som ikke var helt ulik, selv om Hillary Clinton hadde vunnet i 2016, eller selv om Donald Trump hadde vunnet i 2020. Hva tenker du på når du sier større strukturer, da? Da tenker jeg på det at amerikanerne i 2010 ønsket å avslutte krigen mot terror. De forsøkte det, så fikk de det ikke helt til, og så forsøkte de seg på nytt etter at de hadde tatt livet av bin Laden. 2013 forsøkte de på nytt. De trakk seg ut av Irak. Det gikk ikke så bra. De måtte tilbake igjen og være der noen år til. De har ikke helt klart å gå ut enda, ikke sant? Man forsøkte å avslutte Afghanistan i 2014, fikk ikke det helt til. Men har på en måte vært på vei ut av Midtøsten i noen år, og har også signalisert militær tilbaketrekning fra Europa, fordi amerikanerne skal konsentrere seg om Asia. Og dette har vært en pågående prosess i ganske mange år. Jeg husker jeg jobbet i New York i 2001, våren 2001, før angrepene 11. september. Og det de aller fleste militærseminarer handlet om da, med amerikanske militære analytikere og ledere, det var Kina om 15-20 år. Hva skal vi gjøre for å vekke den amerikanske befolkningen og få dem til å skjønne at om 20 år så kommer vi til å stå overfor et Kina som, sa han. Og så kom 11. september, og så ble det et annet fokus, men samtidig en mulighet da, til å fokusere på å bygge opp noen amerikanske kapasiteter som også hjelper amerikanerne overfor kineserne nå. Sant? Og i 2014 så bestemte amerikanerne seg for å ta en liten sånn time-out og se hvor er vi nå. Og satt i gang en sånn fireårig tung analyseprosess med alle de store, tunge amerikanske administrasjonene, altså alle institusjonene, Pentagon og State Department, ikke sant, alle de store. Og de endte opp da med konklusjonen som kom i 2018. Vi må fokusere på stormaktsrivalisering, fordi kineserne kommer som en kule. Nå handler det om teknologikappløp, det handler om å ha kontroll over ressurser, det handler om rommet, det handler om de store havdypene, og det handler om å sørge for å egentlig hindre kineserne i å komme først til de store teknologiske gjennombruddene som ligger de neste 10-15-20 årene foran oss, ikke sant? Og det ville ha kommet helt uavhengig av om Hillary Clinton eller Donald Trump vant valget. Det er først og fremst form, mer enn liksom grunnleggende endringer. Og det tenker jeg nok gikk oss litt hus forbi her hjemme, fordi vi ble så sjokkert. Og så, her var det veldig mye fokus på Donald Trumps form. Å bevares, det var for så vidt stor grunn til å være sjokkert over det, på mange måter. Og også hans idé om at det amerikanske diplomatiet skulle bygges ned, ikke sant? For
man skulle hente hjem alle amerikanske soldater til USA, så skulle man ha de som sånne expeditionary forces, og så trengte man ikke noe amerikansk UD for å på en måte berede grunnen for amerikanske soldater og deretter plukke opp bitene etterpå. Så det var jo et veldig brudd med amerikansk tradisjon etter 2. verdenskrig, men allikevel så er det noen sånne store strukturelle endringer her, tenker jeg, som er større enn dette. Og jeg har jo fulgt med veldig tett på hva som har skjedd i det beltet sør for Europa og Russland da, i Midtøsten. Sant? Mm. Og der har det vært veldig tydelig at amerikanerne sin signalisering om tilbaketrekning som går helt tilbake til 2006, det er lenge siden. Det er 15 år, 16, 17 mm. år, sant? Og den har blitt mottatt med veldig stor uro i regionen, og man har forsøkt å hindre den, og amerikanerne har forårsaket ganske mye uro gjennom sitt endrede engasjement. Og det er jo også noe av det som forklarer at Russland og Putin har kunnet komme tilbake igjen. Sant? Så det er noen sånne store endringer i amerikanernes tilbaketrekning, russerne som kommer med en sånn lett militært fotavtrykk, kineserne som kommer veldig tungt økonomisk, og etter hvert også med mye diplomatisk og politisk tyngde, og hvordan dette her skal på en måte passe sammen i en ny verden. Og det store spørsmålet er jo, går vi mot en verden som er dominert av to supermakter, den ene siden amerikanerne og på den andre siden kineserne, og alle må velge side, eller går vi mot en verden med mange mellomstore makter også, og hvor det er skiftende allianser, og relativt mye ustabilitet, og en verden som ligner litt på den man hadde på slutten av 1800-tallet mellom de store europeiske kolonimaktene, ikke sant? Som var en veldig urolig og krigsbefengt virkelighet. Sant? Og det er jo egentlig det store spørsmålet, hvor er verden på vei? Fordi vi skal antageligvis i en av de to retningene de neste 10-15-20 årene. Men hvordan, jeg er ikke uenig i det du sier, men hvordan rimer det overens med at i 2008 i Bukarest-møtet der, så ble det åpnet for at Georgia og Ukraina kunne være en del av NATO. Jeg vet det var folk internt i den amerikanske administrasjonen som advarte mot det da. Men gitt det du sier, at det egentlig var en forståelse på amerikansk strategisk side om at Kina ville bli den store utfordringen, og at de måtte posisjonere seg i forhold til det, hvorfor da legge opp til en situasjon i praksis, hvertfall hvis man analyserte Russland for det man nå anser Russland som, hvorfor legge opp til en situasjon hvor det da blir konflikter i på en måte sørflanken til Russland ut fra at man legger opp til en type provokasjon som man da kanskje ikke er villig til å følge opp reelt sett? Eller er det ting man ikke umiddelbart tenker på her? Jeg ser nok dette litt annerledes. Jeg ser ikke på det først og fremst som noe som var ment som en provokasjon. Jeg tror at amerikanerne hadde primært en bekymring rundt situasjonen i sør, sør for NATO, hvor Iran var på vei frem, hvor det var en del utsikter til at det kom til å bli ganske rufsete. Og det har det jo blitt også, sant? Og at man ønsket å styrke flankene til Europa og NATO i sør-øst. Og det trenger ikke nødvendigvis å ha så mye med Russland å gjøre. Husk på det at i 2008 så var Russland med på en NATO-operasjon, en for alle, alle for en, i Middelhavet for å bekjempe terrorister. Sant? Dette var et tidspunkt da Russland var tungt inn i varmen, hadde en helt annen posisjon i Europa og i USA. Og så kan du si at det var tegn, det var ganske klare tegn internt i Russland på at det her var ting virkelig på vei i feil retning. Men i den type sikkerhetspolitiske fora som vi snakker om nå, så er ikke det nødvendigvis det som er det viktige. Og jeg tenker nok at Østblokklandene, de nye NATO-medlemmene, som nettopp var kommet inn, de ønsket alt de kunne få av bolverk mot Russland, som de regnet med ville komme tilbake. Det har jo vært østeuropeiske nasjoners på en måte gjennomgående tone siden 90-tallet. Det er bare et spørsmål om tid før det imperiale Russland er tilbake. Sant? Vi gjør alt vi kan for å sikre oss i vest. Det kan vi på en måte ikke holde mot de heller, sant? Fordi at de har en helt annen historie enn det vi har her oppe i nord i forhold til vår relasjon til Russland.
Og så har du, så de har på en måte sine egne interesser i dette. Og så har du amerikanerne og til dels også britene, som jeg også tenker nok ikke i så stor grad gjorde dette mot Russland. De gjorde det mer av andre hensyn, men det ble oppfattet i Moskva som et åpenbart pek til Moskva. Og det ble jo besvart av... Det burde man vel forstått. Ja, altså det som skjedde var at Frankrike og Tyskland var jo uenige i dette. De sa nei, vi kan ikke gjøre det. Altså det sa de helt klart fra om. Og så ble det som skjedde på Bukaresti-møtet, det ble et kompromiss hvor man sa jo, Ukraina og Georgia skal kunne bli medlemmer senere, som jo antageligvis var den verste av alle tenkelige utganger på det. Fordi tre dager senere så startet den utviklingen i Georgia som gjorde at Russland gikk inn og intervenerte med vepnede styrker et halvt år senere. Sant? Og der står russerne fortsatt, ikke sant? Og sørger for at Georgia ikke skal bli medlem i NATO. Og så gikk det 6 år, og så ble det et regimeskifte i Ukraina, og det var det samme. Russerne sørget for at Ukraina havnet i en posisjon hvor det ikke ble tale om noen medlemskap, ikke sant? Med annekteringen av Krim og med Donbass, som da var de facto en separatist, en borgerkrigssituasjon med ekstern innblanding fra Russland. Ikke sant? Og det er klart, det er hvorfor det skjedde, hvem var ansvarlig, hadde noen planlagt det? Jeg tror ikke noen hadde planlagt at det skulle gå slik. Jeg tror at det skjedde fordi det var helt ulike syn i de ulike hovedstedene på hva dette betydde. Og så tror jeg det var noen feilberegninger ut og gikk der også. Ikke sant? Når du ender opp med en sånn situasjon som vi har i Europa i dag, så er det mange som har feilberegnet på ulike tidspunkt. Ikke sant? Dette har ikke gått slik som det burde ha gått. Da har du ikke kriger av den typen vi har i Ukraina i dag. Jeg er litt opptatt av at folk skal skjønne hvor stort dette er. Det er enorme tap på begge sider nå. Altså. I de siste ukene for eksempel, så har vi har noen dager hvor det er like høye tap som vi hadde under 2. verdenskrig, eller så ga vi måtte tilbake til 1. verdenskrig, og en del av på en måte frontlinjekrigene mellom tyskerne og franskmennene for å se like store tap. Ja, hvilke tall er det du hører nå på? Det er liksom så, det har begynt å komme litt mer den siste tiden, men hva er det mest troverdige anslagene på antall? For en ting er jo, altså sårede kan det være så mange ulike slag, men drepte, hvor mange drepte er det på hver side nå? Av soldater, har du noe anslag på det som du føler deg troverdig? Nei, jeg har ikke det, og jeg har bare det som er sammensetningene som gjøres av de som har tilgang på mange forskjellige åpne kilder. Og det som kom ut her i forrige uke, det var omtrent 200 000 russere som enten er døde eller sårede, omtrent 200 000 ukrainere som enten er døde eller sårede. Da snakker vi om såret såpass alvorlig at du ikke kommer deg tilbake igjen på fronten til lang tid, da, eller? Det vet vi ikke. Det er the casualty, som det heter på engelsk, et meget vanskelig begrep i forbindelse med konflikter. Det har vi mange eksempler på fra de siste 20 år, ikke sant? Og det å forholde seg til tapstall i krig er ekstremt vanskelig. Og selv om det i utgangspunktet burde være enklere her, fordi de største tapstallene er kombatante, altså det er soldater ved frontlinjene, selv om det er en store og alt for store sivile tap på ukrainsk side, så er det likevel brorparten av de som dør er menn i kampdyktig alder. Og da burde det være mye enklere. Så noen sitter nok på ganske gode tall her, men det er, skal vi si, en av krigens største hemmeligheter så lenge den pågår, og kanskje kommer det til å forbli hemmelig også etter krigen. Det er ingen grunn til å tro nødvendigvis at vi etter at krigen eventuelt fryser til en frossen konflikt, at vi da kommer til å få en sannhet. Eller en, skal vi si, sannhetskommisjon uten videre. Det får man først og fremst når krigen er over, og du er over i en fredsprosess som ender med det vi må kunne kalle for fred. Og jeg dessverre ser veldig mørkt på at vi skal klare det på mange, mange år i relasjonen mellom Russland og Ukraina. Og relasjonen da, dermed relasjonen mellom Russland og Vesteuropa. Hvis vi bare kan litt tilbake igjen da, til den invitasjonen av Ukraina og Georgia, hva som var, hva man tenkte. For at en av de tingene som gjerne blir sagt offentlig fra ledere i Vesten når det gjelder NATO-utvidelser, er jo at det må være opp til hvert enkelt land selv
å bestemme om de har, om de vil være med i NATO, hvis de da oppfyller visse kriterier som gjerne går på innenrikspolitiske forhold, og at ingen andre kan sette ned noe veto mot det. Altså, i praksis da, Russland. Det er det man gjerne sier, og det var jo også det man sa når Putin da krevde ulike former for garantier i desember og opp mot da invasjonen i februar 2022. Hva tenker du om det argumentet der brukt? Og tror du de som uttaler det tror på det selv? Eller i hvert fall noen av dem tror på det selv? Ja, jeg forutsetter egentlig at når man snakker om noe på den måten, så er det fordi man tror på det selv. Det tar jeg som et utgangspunkt. Er du sikker på det? Ja, det er jeg. Men det er klart, NATO er et forsvarssamarbeid som er basert på konsensus. Det betyr at det går an å legge ned veto mot NATO-medlemskap, og det kan NATO-medlemmer gjøre. Sant? Mm. Det er jo den prosessen vi har nå med Tyrkia og Ungarn blant annet, som ser på dette som en tyrkisk basar, hvor de kan fremforhandle en del ting som de selv trenger, ikke sant? Og bruke medlemskapsprosessen til egen vinning. Og det er jo også spørsmålet, hvor legitimt er egentlig det? Altså, så lenge det er snakk om sikkerhetspolitiske tema, så er det for så vidt en legitim ting. Så lenge vi, i det øyeblikket vi beveger oss utenfor sikkerhetspolitikken, så er det helt uhørt, og det er illegitimt, ikke sant? Og så er spørsmålet, skal stater på utsiden av NATO kunne legge ned veto mot NATO-medlemskap? Og det skal de jo i hvert fall ikke. Og det var jo en av, skal vi si, en av årsakene til at det ble så sterkt reagert på ultimatumet fra Putin i 2021, var jo nettopp det at han sa ingen flere land i Europa skal bli NATO-medlemmer. Og det betydde jo også Finland og Sverige. Og det er klart, det som ble reaksjonen var at Russland har ikke noe rett til å bestemme over suvereniteten til land som Finland og Sverige. Og det var helt riktig, og det visste nok antageligvis Russland at det kom til å bli ganske, ganske klart steila på. Det er også noen som mener at det var en helt sånn bevisst måte for Russland å formulere det åpent på, for å på en måte få en motreaksjon som var såpass klart avvisende. Ja, du mener de ville ha et nei, og dermed kunne at Putin hadde bestemt seg for han ville gå inn i Ukraina uansett? Da. Ja, det er det noen som hevder. Det er noen som tolker. Jeg vet ikke hva Putin har tenkt. Jeg tilhører nok de som tror at dette var mer kalkulert fra Putins side. Og jeg tror også at det har vært planlagt ganske lenge fra hans side å sørge for å komme i posisjon hvor han, statslederen Putin, skulle sørge for å sikre deler av Ukraina til Russland, som Putin vel mener at ble stjålet fra Russland tidligere i sovjetperioden, og at Russland kom veldig dårlig ut av oppløsningen på 90-tallet fordi Russland var så svagt. Dette her er jo på en måte Putins egen tolkning av historien, den har han vært helt klar på. Og jeg tenker at når du har det som utgangspunkt, så er det veldig naturlig at du, etter hvert som du begynner å bygge deg opp, og det går ganske bra, at du tenker at du skal komme i en situasjon som gjør at du skal sikre deg de tingene som er viktige for deg, og for ditt ettermæle, og for det du anser for å være på en måte det imperiale Russlands historiske rettigheter. Fordi at vi må innse, jeg tror nok vi må innse at Russland som en mer aggressiv imperial makt er tilbake. Russland er mye svakere enn vi har vært vant med å forholde oss til Sovjetunionen, ikke sant, Sovjet-Russland. Men det er likevel et ganske aggressivt Russland vi står overfor, altså. Det tror jeg nok. Det er min lesning av dette, og det er ikke fordi jeg er iboende på en måte Russlands fiendtlig eller noe sånt. Det er på en måte det jeg leser av det Russland som jeg har sett de siste 3 tiår. Jeg har vært litt opptatt av hvordan Russland ser ut til å omformulere sin egen historie. Sant? Det gjorde jo Russland etter Sovjetunionen, sant? Hvor man måtte skrive om hele historien og refortolke alt. Mm.
Mens nå ser det ut til å foregå en ny omfortolkning igjen, hvor andre europeiske land i større grad blir identifisert som fiender, litt sånn historiske fiender, gjennom århundrene nærmest, ikke sant? Og hvor Russland innstiller seg på en slags mer permanent konfliktsituasjon med store europeiske makter, kanskje særlig Tyskland og Storbritannia, sant? Og det er klart, det er en skremmende utvikling hvis du ser det med norske øyne. Fordi det gjør at vi kommer i skvis på en annen måte. For en ting er jo den kalde krigen, hvor du har Sovjetunionen på den ene siden og amerikanerne på den andre, og hvor det er en global maktkamp, og periferien er langt unna, og vi er litt sånn i stormens øye, og der er det blikkstille, sant? Og hvor det er viktige ting som skjer i Norge og i våre, på en måte, særlig våre maritime områder, sant? Mens nå er situasjonen annerledes. Nå foregår hovedkampen etter hvert mellom USA og Kina. Hovedteateret er langt unna oss. Stormens øye ligger på Taiwan. Langt, langt, langt. Omtrent så langt unna som du kan komme. Og det som er i ferd med å skje er at det brygger til store motsetninger mellom regionale europeiske stormakter. Og hvor Norge er det vi kan kalle en ganske utsatt posisjon, delvis fordi vi står utenfor EU, og delvis fordi vi er i ferd med å bli batteriet som store, viktige europeiske land er avhengige av, og at Russlands utestengning som følge av aggresjonskrigen fra det europeiske gassmarkedet gjør at Russland ikke lenger har så stor interesse i en fungerende gassituasjon i Europa. Så det er klart, det er noen ting med de store strukturelle utviklingstrekkene som har ligget i kjømda, men som denne krigen har på en måte gjort gå veldig mye raskere og kanskje i helt feil retning for oss, som gjør at Norge også blir fanget opp i dette da, på en veldig uheldig måte etter mitt skjønn. Vi krangler jo en del i Norge om hvem som egentlig har ansvaret for denne krigen. Og da snakker vi ikke om, vi er alle enige om at det var Putin som startet den, men hvordan forklarer du at det skjedde? Og jeg er ganske opptatt av at vi skal ha en egen norsk fortelling om det, som handler om vår måte å se verden på. Fordi i Norge så ser vi og analyserer verden på en annen måte enn de for eksempel gjør i London eller i Berlin eller i Washington. Fordi de har andre interesser, de har andre virkemidler, de har andre målsetninger, og de har andre risiko i forhold til det som skjer nå. Jeg er veldig opptatt av at vi i Norge skal ha vår egen analyse og vår egen forståelse av utviklingen rundt oss, sånn at vi skal være i stand til å ha en god debatt om hva vi bør gjøre, og at folk skal skjønne hvor mye dette egentlig påvirker oss da, her hjemme. Og at det påvirker oss på andre måter enn det påvirker veldig mange andre land. Mm. Og det må folk etter hvert få en bevissthet om, som gjør at dette er diskusjoner som vi må ha. Men la oss sirkle det inn mot det da, for det at når du sier at du tror det blir en større grad enn en kamp mellom makter i Europa. Men tenker du på noe annet enn Russland mot resten? Kan du si litt mer om hvilke makter, hva er det du ser for deg da? Jeg er enig i premisset i utgangspunktet om at USA kommer til å fokusere, er blitt tvunget til på mange måter, å fokusere mer mot Kina, og at oppmerksomheten om Europa på sikt, og for så vidt har vært under utvikling, kommer til å bli mindre. Men hva er det du ser for deg da, at kommer til å skje her i Europa? Hva er det, hva slags konstellasjoner, hva slags maktkonflikt er det du ser for deg, som også da vil påvirke oss? Jeg tror for det første at i det øyeblikket den ukrainske krigen går over i en ny fase, jeg tror det blir en faseendring mot en mer frosset konflikt, altså hvor du har frontlinjer som står og hvor det er på en måte bundet opp ganske mye personell og materiell der. Men over tid så tror jeg at fra russisk side så kommer vi til å se økt press maritimt. Og det tror jeg kommer til dels være i våre egne områder i Arktis. Enten Russland alene eller Russland sammen med Kina, som har et ganske utbredt maritimt samarbeid etter hvert. Så det er det ene, ikke sant, som direkte kommer til å ramme Norge i våre områder. Men snakker du da om Nordøstpassasjen, eller ja? Og i på en måte inngangen til Atlanterhavet, som jo går gjennom norske økonomiske zone, sant? Og rundt Svalbard.
Så det er det ene. Men dette snakker du da om at russerne vil prøve å komme seg ut uten å bli, holdt jeg på å si, fanget opp av norsk etterretning? Eller hva er det, hva er russernes, hva skulle russernes da maritime interesser i nord være? Hvordan skulle de ønske å, hvorfor skulle de ønske å forandre det vesentlig fra det som er status quo nå? Altså det som er status quo er jo også et spørsmål, hva er status quo? Fordi at det som har skjedd som følge av krigen er jo at det samarbeidet i nord har jo gått inn i en helt annen fase enn det har vært på veldig, veldig mange år. Russerne fikk en ny maritim doktrine i fjor sommer. De rullet ut en mye mer aggressiv maritim doktrine, har fått en god del nye krigsfartøy, og har innrullert både isbryterne sine og fiskefartøyene i, på en måte, som en del av det maritime krigsmaskineriet, da, om du vil. Ikke sant? Fordi det ser helt annerledes ut til sjøs enn det gjør på land. Mm. Og det er jo et tegn på en relativt krass opprustning, eller på en måte mer fremoverlent holdning fra Russlands side. Nå har ikke det, det skjer jo ingenting nå, fordi det er en full krig som raser i Ukraina. Mm. Men det kommer på et tidspunkt til å gå over. Og de spenningene vi snakker om her, de kommer ikke til å gå over. Sant? Mm. Og for Russlands del kommer de heller ikke til å gå over, og enda mindre nå fordi Russland har tapt såpass mye og vil ha behov for å markere seg andre steder. Jeg tror det er først og fremst Russland som kommer til å være en utfordring. Og jeg er jammen ikke så sikker på at utfallet i Ukraina sånn sett vil være så avgjørende. Hvis russerne blir stående, som sagt, med kontroll over okkupert nytt territorium, så er det ingen grunn for russerne til å holde igjen heller. Sant? Så det er på en måte, jeg tror vi går mot en virkelighet hvor russerne kommer til å være mye mer fremoverlent. Så det er det ene. Det andre er andre motsetninger i Europa. I 2020 og 2021 så tiltok motsetningene seg mellom Hellas og Tyrkia. En av grunnene til at vi ikke har så mange tanks å sende til Ukraina, vi har 2000 tanks i NATO, er at veldig mange av de tanksene, de står på linje mot hverandre mellom Tyrkia og Hellas. Og det som har skjedd de siste årene er at den motsetningen har tiltatt så mye at i 2021 så inngikk franskmennene en forsvarsavtale med Hellas om at de skulle stille opp med krigsskip på gresk side mot Tyrkia. Det er tre NATO-land som eventuelt da har en maritim konflikt i Middelhavet, eller hvor det nå enn måtte være. Sant? Det var i 2021. Og da Russland invaderte Ukraina i 2022, i en krig som etter mitt skjønn også handlet mye om det maritime, fordi at russerne vil sikre seg kontrollen over Svartehavet, ikke sant? Så sa Tyrkia i realiteten, ok, vi skal forholde oss nøytrale i denne konflikten her, og vi tar ned all spenning med Hellas. Sant? Det var på en måte en sånn ting som Tyrkia kunne gi. Og det er også en av grunnene til at Tyrkia kan si vi skal være nøytrale, fordi at de gir, samtidig som de sier at vi posisjonerer oss, ikke sant? Men det, sånn er det jo ikke nå lenger, fordi det siste året så har på en måte tyrkerne... Det er sikkert mange som ikke kjenner til hva konflikten mellom Tyrkia og Hellas går ut på. Kan du bare kort skissere det? Altså det er jo en gammel konflikt, det er jo en av de gamle konfliktene i Europa, som egentlig aldri har blitt lagt helt i bero, og som har noen sånne flashpoints, blant annet da på Kypros, ikke sant? Hvor Tyrkia har okkupert deler av Kypros, og står med en okkupasjon på Nord-Kypros, og så har du andre uoverensstemmelser som har vært der, men Tyrkia har de siste 3-4 årene brakt inn nye uoverensstemmelser med Hellas, og det ene handler om en ny delelinje som Tyrkia har fremforhandlet med de libyske myndighetene, som jo Tyrkia på en måte holder og hjelper med militært materiell på en måte som gjør at, ikke sant, Tyrkia gav tungt materiell til Tripoli og fikk denne delelinjen tilbake igjen for å redde de som sitter i Tripoli i realiteten. Og det er da en delelinje som tar en del av sokkelen til Hellas i et område hvor man regner med at det blant annet kan være gass. Mm. Og hvor tyrkerne i tillegg klarte å få kontroll direkte med Libya, sånn at alle rørledninger som nå skal fra det, skal vi si, gassokkelen til Egypt og Israel og fra araberstatene må
innom tyrkisk territorium og få ja, sant? Mm. Så Tyrkia har satt seg i en posisjon hvor de kunne kontrollere eller blokkere dette. Og så i tillegg i fjor høst så kommer da Tyrkia tilbake og sier at Hellas militariserer disse øyene like utenfor Tyrkias kyst, og da snakker vi om utløpet fra Svartehavet egentlig, ikke sant? Og hvor tyrkerne sier at dette her gjør at Tyrkia anser at suvereniteten over disse øyene ikke lenger står seg. Så Tyrkia vurderer da å gå fra disse avtalene. Og det er jo i realiteten Tyrkia som sier at nå kommer Tyrkia snart til å hevde suverenitet over disse greske øyene. Mm. Og så er spørsmålet om forlengelsen av denne avtalen om Kypros også er satt i spill. Og det er jo dette her er en slags effekt av Ukraina-krigen til russene, fordi tyrkerne har blitt satt i en ekstremt mektig posisjon som følge av den krigen. Og det handler jo om at det Tyrkia som kontrollerer innfarten og utfarten til Svartehavet. Og det tyrkerne gjorde var å si vi skal beholde oss nøytrale, og så tar vi denne traktaten, så sier vi i krigssituasjoner så har Tyrkia anledning til å kontrollere innfart og utfart. Og Tyrkia har det siste året tatt for seg av altså cherry picking på områder som Erdogan og Tyrkia har vært på jakt etter politiske seire i noen år. Det gjelder i Irak, det gjelder i Syria, det gjelder i Armenia, Aserbaidsjan som kom opp igjen nå. Mm. Det gjelder i forhold til gass i Middelhavet, og det gjelder i forhold til Hellas. Der er det mange potensialer for eskalering, og det er ett sted. Og så har vi situasjonen på Balkan, hvor jo russene fortsatt har noen de har ganske tette forbindelser til. Og igjen, sant? Spørsmålet er hva slags interesser har russene i at dette skal på en måte legges i bero, og man skal ha samarbeidsforhold, og hva slags interesser kommer russene til å ha i å skape trøbbel. Og utsiktene til å skape trøbbel er åpenbart til stede. Og det er også det som er problemet, ikke sant? At hvis man presser russene for mye på den måten som vi alle egentlig mener at vi bør, på grunn av den måten denne krigen ble utløst på grunn av måten den utføres på, så kommer det til å komme langtidseffekter av det for Europa, som jeg tror er veldig, veldig skadelige for Europa på sikt. Og det er forferdelig for meg å sitte her som, jeg er jo konfliktforsker, ikke sant? Og har fulgt med i mange år på hvordan lokale og regionale og globale dynamikker interagerer mot mer konflikt eller mot mindre konflikt, sant? Og jeg er bekymret. Jeg er bekymret. Ja. Men da er det jo også, alt jeg må si, for nå var vi også, snakket du også om Tyrkia litt da som en ekspansiv makt, en makt som prøver å på en måte vinne fordeler strategisk og maktpolitisk når de får muligheten til det. Litt på samme måten som du sa om Russland. Men hvis vi ser litt på hvordan andre betrakter oss selv, eller oss i Vesten, USA, Vesteuropa, NATO. Er det noe vesentlig forskjell på hvordan vi tenker om internasjonale forhold, og de tenker om det? For at hvis igjen, altså litt tilbake til det jeg spurte om når det gjaldt av NATO-utvidelsen, så har vi jo gjerne, så sier man jo en ting, at hver kan bestemme selv, og så sier man også at vi er jo ikke trussel mot noen. Vi er opptatt av regler, vi er opptatt av forutsigbarhet, vi er opptatt av folkerett som du jo er ekspert på, og så videre. Har vi rett i det selvbildet? Eller er det noe i den kritikken som da kommer fra andre om at vi også, USA også, tiltar seg der de kan? Altså, akkurat når det gjelder NATO, så tenker jeg nok at det er helt legitimt å si at man har en forsvarsallianse. Og hvem som skal være med i den forsvarsalliansen, det er opp til NATO-land og suverene stater å bestemme. Sant? Og det skal ikke være noen andre som egentlig blokkerer det. Ja, men sier man har rett i det, hva mener du med at man har rett i det? Altså det ligger jo på en måte i suverenitetsprinsippet, at stater skal selv kunne velge hvilke andre stater de inngår den form for avtaler om gjensidig forsvar med. Sant? For NATO er en forsvarsallianse hvor stater sier vi er villige til
og underkaste oss en plikt til å slåss på vegne av Hellas, som om det skulle være oss selv, i bytte mot at Hellas gjør det samme mot oss. Ikke sant? Og så er vi såpass mange og såpass store, og så er det tre atomvåpenmakter med, som gjør at du får en, liksom, en større skal vi si, slags paraply. Sant? Så det er for så vidt Men jeg er helt enig, nå skal jeg ta det videre, fordi jeg er helt enig i det videre argumentet. Ikke sant? Er dette her en form for suverenitet som alle land i verden har? Åpenbart ikke. Er det en selvbestemmelsesrett som land utenfor Europa har i samme grad? Ikke egentlig, i praksis. Formelt i teorien ja, i praksis nei. Og det er jo det som er vår utfordring i møte med den krigen her, at europeiske land særlig, i mindre grad amerikanerne, men europeiske land ser ut til å tenke at krig i Europa er noe helt spesielt. Da må alt annet settes på hold, alle andre problemer må vike, alle flater må på en måte innrette seg i forhold til det. Og det ligger en form for sånn klassisk europeisk tankegang. Det er en sånn europeisk eksepsjonalisme, som jeg kaller den da, sant? Som alltid har handlet om at Europa tenker at hvis resten av verden blir som oss, så blir verden et godt sted. Men vi er i utgangspunktet på en litt sånn høyere sivilisasjonsstige da, enn resten av verden. Og at litt av det russerne forsøker å gjøre med denne krigen, også slik den har utviklet seg det siste året, er å ta livet av den europeiske eksepsjonalismen og si nei, nei, det er en krig i Europa som enhver annen regional krig. Det er som Etiopia-Eritrea-krigen, en regional krig. Det er som, ikke sant? Det er som alle disse andre krigene her, og europeerne kan ikke påberope seg noen spesialbehandling. Ikke sant? Og det er det som er, tenker jeg, en av de største traumene for Europa, hvis vi snakker om utover Ukraina da, som igjen er de som betaler på en måte prisen her. Men for Europa så tror jeg nok på sikt at når du tar innover deg det, at Europa er en region blant mange i verden, så endrer rammene seg for europeernes selvbilde. Sant? For da kan plutselig konflikt komme til Europa på en helt annen måte. Nei, vi var ikke immune mot krig lenger allikevel. Og hva gjør vi med det? Hva gjør vi med forskningen vår? Sant? Jeg har forsket på krig nå i 2-10 år. Det finnes ikke midler for sånn forskning i Europa, fordi at krig har ikke noe med Europa å gjøre lenger. Hvis vi forsker på væpnede konflikter, så er det, ikke sant? Det er de der ute, og det er på en måte ikke noe som har med oss å gjøre. Og det å endre den, skal vi si, det selvbildet da. Hva gjør det med Europa? Hva kommer det til å gjøre med økonomien vår? Hva kommer det til å gjøre med ideologien vår, egentlig, eller selvbildet til europeerne, og det er jeg bekymret for. Fordi der er det mye historie å ta av. ikke sant? Og det europeerne har bestemt seg for, det tyskerne har sagt, at vi skal aldri tilbake igjen til før 2. verdenskrig. Og det som skjer nå er jo at tyskerne nå blir presset av alle til å sende sine leoparder til Ukraina, og der står de, og de står og møter russiske tanks, og det er fryktelig mye som minner om Europa før 2. verdenskrig. Men er det ikke, hvis man ser på, en ting er jo selvfølgelig hvis det er sånn at Russland ville vært ekspansjonistisk uansett, som kanskje noen av naboene mener, som du har vært inne på, at de uavhengig av om NATO ekspanderte etter 1990 eller om NATO hadde lagt seg selv ned, så ville ikke Russland slått seg til ro med situasjonen. De ville vært et problem for sine naboland. Det er russiske minoriteter i flere av disse landene. De var kanskje ikke veldig fornøyd med hvordan Ukraina i sin tid fikk sine grenser og så videre. Ting du har vært inne på. Men det er jo også de som mener at nettopp da NATOs ekspansjon har gjort noe med nettopp den tendensen i russisk tenkning, og har vært med på å skape en tendens i Russland som nå har da gitt seg utslag blant annet i invasjonen i Ukraina. Men så er da beskrivelsen av oss som på en måte prinsippfaste. Vi kan ikke la noen andre bestemme hvem som skal være med i NATO og så videre. Og så er det litt da tilbake til det som var da
de russiske kravene, hvis vi ser litt bort ifra hvordan vi skal tolke det at det skulle ikke være noen flere land og dette med Sverige og Finland, så var det jo da også, i hvert fall sånn vi forstod det litt ute i offentligheten, da, et spørsmål om man fra NATO sin side kunne gi et ord på, garanti, altså mer en verbal uttalelse, om at Ukraina ikke ville bli med i NATO. Noe som jeg opplevde, gitt den kulturelle konteksten vi selv befinner oss i, som helt utenkelig at vi skulle kunne gå med på. Simpelthen bare en erklæring om at Ukraina, som ikke var med i NATO, det lå heller ikke noen utsikter til noe snarlig medlemskap i NATO, det kunne potensielt, mener noen, enten hindre invasjonen, eller gjort det enda vanskeligere for Putin å legitimere invasjonen, hvis vi faktisk hadde sagt det. Vi kommer da fram til et prinsipp, et ord, en setning som kunne nå potensielt unngått en situasjon hvor vi allerede har 400 000 drepte og hardt skadet, og som du har vært inne på her, ingen utsikter egentlig til at denne krigen kommer til å ta slutt. Men en situasjon som jeg tror veldig mange deler din analyse på, er at sluttspillet blir en eller annen frossen konflikt med grenser sannsynligvis ikke så langt unna der frontlinjene står i dag, bare ytterligere noen 100 000 unge menn drept. Er ikke dette litt meningsløst, gitt det utgangspunktet vi selv har i Vesten, at vi setter oss i en situasjon hvor vi på grunn av våre egne prinsipper, egentlig verdier, en måte å se på verden på som vi tror skulle være bedre, ender opp i en situasjon realpolitisk som ikke ville vært veldig annerledes egentlig enn om vi bare hadde sagt den setningen. Det er bare snakk om at du ville fått noen 100 000 færre døde. Det er krig. Krig er siste sort. Det er også grunnen til at vi har en verden i dag hvor hele vår verdensorden, FN-pakten, maktforbudet og hjemlene for å starte kriger handler om en ting, og det handler om å hindre krig mellom stater. Fordi det er siste sort. Det er helt meningsløst, også i forhold til de aller fleste politiske formål som du ønsker å oppnå. Ikke sant? Men, jeg tenker nok at den måten det spilte seg ut høsten 2021, da amerikanerne inngikk en ny forsvarsavtale med Ukraina, som Ukraina gjorde tolket på litt andre måter enn det kanskje amerikanerne egentlig mente og hadde skrevet under på, og overtolket det og oversolkte det. Det er helt legitimt hvis du er ukrainer. Jeg ville gjort akkurat det samme hvis jeg hadde vært statsleder i Ukraina. Ikke sant? Det handler om hvor du er og hva du har behov for. Men det gjorde at Biden gikk ut og måtte presisere hva den avtalen gikk ut på. Fordi det var ingen snikinnføring i NATO. Det var ikke slik at amerikanerne kom til å beskytte Ukraina dersom Russland angrep. Og det sa USA. USA sa i november, dersom Russland angriper Ukraina, kommer USA ikke til å intervenere militært. Det var ikke for å gi klarsignal til Putin. Det var for å presisere innholdet av avtalen. For å deeskalere, sant? Nettopp for å si, det er ikke slik at vi snikinnfører Ukraina i NATO. Ikke tro det. Og det er jo en måte å gi et veldig klart signal på. Nå har det seg slik at Putin tydeligvis tolket det mer som en go, sant? Og det er det som er utfordringen i denne type situasjoner, at når du kommer inn i en situasjon hvor det er såpass mange aktører, da, tross alt som det er i og rundt Ukraina, og spørsmålet om NATO-medlemskap og grensene for sikkerhet mellom Russland og Belarus på den ene siden og NATO på den andre, så er det mange forskjellige aktører med mange forskjellige tolkninger. Og selv om du sier noe på den måten som er helt klart ment som dette, så kan det bli tolket, og altså for så vidt helt legitimt tolket som noe annet, og handlet på. Så jeg tror nok at jeg er veldig tilbakeholden med å si at her var det noen som kalkulerte med at denne krigen skulle på en måte skje. Jeg tror det var hvis noen hadde planlagt dette, så var det i så fall Moskva.
Og det er jo ting ved måten denne krigen ble ført på som tyder på at ikke de, den planleggingen har vært så veldig hverken dyp eller bred eller lang, ikke sant? Fordi at det gikk helt annerledes enn det som åpenbart var planen da invasjonen ble satt i gang. Når det er sagt, så er det ting ved denne krigen som har sin egen dynamikk, ikke sant? Den gjør noe med alle lands forhold til krig og mulighetene for mellomstatlig krig mellom ganske store militærmakter i vår samtid. Og jeg har jobbet med krig, som sagt, nå lenge, og selv om noen av oss har snakket om dette i en del år, at vi har på en måte tendenser, ikke sant, i opprustningen i verden siden 2001, særlig fra 2017, hvor det er stadig mer produksjon av våpen, og det er stadig mindre handel, fordi mellomstore og store nasjoner beholder våpenene sine selv, og det er ikke våpensystem som er laget for kamp mot asymmetriske trusler, det er laget for symmetrisk krig mellom store nasjoner, sant? Og man ser på en måte de strukturene komme, så er det noe helt annet å ha en mellomstatlig krig i all sin gru brette seg ut, altså, i midt på det europeiske kontinent. Men hvis jeg tolker deg riktig, du sier du mener at nå blir mellomstatlig krig mer normalisert. Ja, det er det som er analysen veldig mange steder. Jeg har den analysen, og den deles av mange. Den deles også av mange av de som nå ser sitt snitt til å prøve å få bygget opp sine militærapparater som de selv mente har vært bygget ned for mye. Så det er klart det er mange interesser som kommer sammen her, men det ligger an til at vi går mot en virkelighet hvor det blir mer mellomstatlig krig enn det vi har vært vant med siden 2. verdenskrig. For de 2. verdenskrig brakte krig mellom stater til en slags slutt. Vi har hatt få mellomstatlige kriger. De har vært stort sett ganske raske, med unntak av Iran-Irak-krigen, med unntak av et par andre mellomstatlige kriger som også var sånne proxy-kriger, stedfortrederkriger mellom USA og Sovjetunionen. Men det var stort sett borgerkriger, ikke sant? Som var stedfortrederkrigene, fordi vi har holdt det unna krig mellom stater. Og det er en veldig foruroligende utvikling i verden i dag. Men Vidike, holdt jeg på å si, fordi noe av grunnen til at man tok avstand, eller på en måte etter 2. verdenskrig, var jo at det var to tett, kriger tett på hverandre med enorme lidelser, ødeleggelser, til dels som gjør at det er vanskeligere å være den som tar til ordet for krig. Nå har vi en krig med flere hundre tusen skadd og drept, og det er på en måte mennesker man skulle kunne identifisere seg med også i Europa. Og så sier du at den erfaringen tvert imot gjør det mer tenkelig, eller at vi er mer innstilt på at dette kan komme til å skje andre steder også i Europa, og hos oss selv potensielt. Noe som i utgangspunktet er helt vanvittig og helt meningsløst. Og som, der er vi helt enige. Ja, som etter min mening, da er det noe i formidlingen av krigens gru som har gått galt. Og det tror jeg nok det er. Jeg tror veldig få tenker på denne krigen, og det er veldig lite snakk i Norge om nettopp lidelsene og meningsløsheten i denne krigen. Tvert imot så er det unison støtte og bejubling av fortsettelsen av krigen, inkludert norsk betaling både sivilt og militært for at denne krigen skal fortsette. Og krigen, som du har sagt på en glitrende måte, har knapt noen avslutning i det hele tatt, annet enn en situasjon ganske lik den vi er i nå på bakken, men hvor krigens realiteter, den militære realiteten, vil etter hvert få det til å synke inn politisk også, at man ikke kommer noen vei. Den franske hærsjefen sa det for en måneds tid siden, at
han anser at krig mellom nasjoner nå er på vei tilbake igjen, og at Frankrike har cirka 10 år på seg til å forberede seg på det. Og da snakker han jo ikke om... Hvem er det han? Hvem, men igjen da, altså du har vært inne på en mulig konflikt her mellom Hellas og Tyrkia. Hva annet i Europa er det du ser for deg da? Jeg ser ikke noe for meg. Jeg ser noen strukturer som er i ferd med å komme tilbake til Europa, som jeg er bekymret for, fordi det Europa som vi har i dag, der er det ingen. Ingen av de politiske eller militære lederne i Europa i dag kjenner krig. Det vi har holdt på med i Afghanistan, til dels Irak, der var det få av de europeiske landene som var med. Det er ikke den form for krig som vi snakker om i Ukraina. Det er en annen type krig som er mellom stater. Og det er noe annet, selv om du har ganske voldsomme... Altså, Irak er et litt spesielt eksempel, fordi der har du hatt mellomstatlige kriger også. Du har hatt mange, faktisk. La oss ikke slippe Europa da. Ikke sant? Altså, vi har politiske ledere og militære ledere i Europa som ikke kjenner krigens realiteter på den måten som man gjorde etter 2. verdenskrig, for eksempel. Og det er jo en av grunnene til at sånne som meg er livredde for at man skal åpne disse avtalene som vi på en måte sluttet etter 2. verdenskrig. Det kan være FN-pakten, det kan være Genève-konvensjonene, det kan være en god del av de rammene for krigføring som man klarte å få staten i verden til å bli enige om da, for da skjønte folk hva det dreide seg om. Nå har ikke, altså ærlig talt, statsledere, folkerettsjurister, militære ledere forstår ikke krig i den grad som du må for å skjønne hvor farlig det er og hvor ødeleggende det er. Ikke bare for infrastruktur og sivile liv, men for hele, skal vi si, the fabric of society. Dette her har jeg sett en del ganger i land som Syria, i land som Jemen, i land, ikke sant? Steder som har vært relativt velfungerende samfunn, og som har gått fra det ut i det totale mareritt. Ja. Og dynamikken når et land eller et kontinent beveger seg fra en fredssituasjon over i en krigssituasjon, den er helt annerledes enn den vi tenker på fra den kalde krigen og etter 2. verdenskrig. For da var verden ferdig med krig. Sant? Mm. Og da hadde man en forståelse for hva som var nødvendig for å komme videre. Og så hadde vi en kald krig hvor det var en del risiko for eskalering, men det foregikk allikevel i en sånn en deskalerende periode. Sant? Mens nå er vi et helt annet sted. Og det er litt av, jeg tenker nok at litt av den manglende viljen eller det manglende rommet for å se på krigens gru med de øynene som heter at dette må vi stanse, dette må ikke skje, det må ikke få bre om seg, nå må vi legge alt i bero. Det er det ikke rom for nå, for vi er på vei til et annet sted. Vi er på vei til et sted hvor det skal sette seg en ny orden. Dette er ganske mørkt, altså. Da er det andre virkemidler man åpner for enn det vi gjør til vanlig. Det er litt av min bekymring, for jeg merker dette veldig mange av de stedene hvor jeg er og snakker med folk og hører på folk som sitter i viktige posisjoner, at det er en helt annen måte å snakke om krig på. Det er endringer av en del av de på en måte begrepene som vi har hatt, en del av de konseptene vi har forholdt oss til, som nå skjer, som ikke kan ha noen annen, som ikke har noe annet formål da, enn å legge til rette for mer krig. Og jeg tror ikke egentlig at dette her er en bevisst prosess hvor man tenker, det ingen vil ha krig, og ingen vil ha en verden som krenner krig. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ingen vil det. Og så kan man si, men da må det vel være enkelt å unngå det. Ja, jeg håper det, men jeg er ikke så sikker. Igjen da, det er en ny... Men igjen, hvis vi kan bare... Det er en ny orden som skal sette seg, og det blir alltid veldig turbulent. Og hvis vi kan bare få si ett eksempel på et område hvor en ny orden er i ferd med å sette seg, så kan vi dra til Midtøsten. Fordi i Midtøsten så er man i ferd med å få en deeskalering av de konfliktene vi har hatt.
særlig de siste 15 år, siden 2000 år. Ja, ok, la oss si 2011, da, sant? Cirka 10 år. Og det har gått i faser, men der begynner du å få en ny regional orden uten amerikanerne. Men med amerikanerne og europeerne og kineserne og russerne litt sånn utenfor, men hvor orden mellom de regionale er i ferd med å sette seg. Og det gjør at risikoen for eskalering til en stor regional konflikt i Midtøsten kommer ikke lenger fra Midtøsten selv. Den kommer fra utenifra. Den kommer eventuelt fra relasjonen mellom Iran og Israel, men den er også preget av Russland, ikke sant? Den er det russerne som på en måte holder det, og det vil være en sideeffekt, om du vil, da, av at russerne svekkes veldig. Så det er et eksempel på en region som etter mitt skjønn har beveget seg over i en mye mer satt situasjon, hvor du fortsatt har kriger og du har altså, urolige situasjoner, men risikoen som vi hadde noen år for at dette skulle virkelig bli en regional stor krig i Midtøsten, den er mye lavere nå enn den har vært i mange år. Og det betyr egentlig at Midtøsten har snart kommet over dit, men med en kolossalt høy pris i menneskelig lidelse. Sant? Men det du sier, jeg har gjerne lyst til at vi skal tilbake igjen til Midtøsten, men bare, hvis vi bare kan ikke forlate helt det som skjer i Europa, den stemningsendringen som du snakker om, og den, at man på en måte nå snakker om er forberedt på andre typer mellomstatlige kriger. Fordi det, jeg har litt vanskelig med å forstå at det er en situasjon som man ikke kan motvirke. At du er litt, hva skal jeg si, litt defaitistisk rundt det, fordi at det er, for det her har vi en åpenbar lidelse og en meningsløs krig på mange måter som ikke kommer til å endre noe som helst. Det er bare rett og slett erkjennelsen av at den ikke kommer noen vei som trenger en fortsatt prosess før man kan da ta konsekvensen og nærmest da fryse konflikten på bakken. I utgangspunktet her tror jeg det, hvis man ser på hvordan retorikken er, hvis man ser på hvordan dekningen er i våre egne medier, hva folk er opptatt av, så tror jeg ikke man tar inn over seg hva som faktisk skjer på bakken. Og det tror jeg er, og det tror jeg faktisk det på en måte er mulig å gjøre noe med. Hvis man får opp og snakker om hvor mange mennesker som rent faktisk er døde, blir drept, blir såret og viser bilder av dem og lager historier rundt dem. Hvis man, tydeliggjør hvor enorme mengder med ammunisjon og artilleri som går med denne krigen her, altså mer enn samlet NATO-land klarer å produsere, mange ganger mer enn vi klarer å produsere, som blir forbrukt langs denne frontlinjen her, og at man også tydeliggjør for folk at dette er en virkelighet som kan ramme dere selv. Og måten vi snakker om dette på, måten vi heier fram denne krigen på, måten man vinner fram politisk nå med å være en heia-gjeng for denne krigen, fører oss inn i en situasjon hvor kloke stemmer som du selv mener at dette øker risikoen for at noe tilsvarende, etter min oppfatning, meningsløst kan komme til å skje på vårt eget territorium. Det er, og vi har nå en situasjon hvor Zelensky er en helt. Han er en helt i Ukraina. Han er en helt hos oss. Og men det er med er, god grunn. Med veldig god grunn. Det kan grunn. Du si, men han er leder og har vært leder i en periode som har tatt Ukraina fra å være et land uten krig annet enn i et begrenset område helt i øst, rundt en frontlinje som de selv pushet på, og i utgangspunktet forsøkte å ta tilbake en krig de selv var aktivt involvert i, til at han nå har tatt sitt eget land inn i en krig hvor 200 000 unge menn
er døde eller hardt såret, og store utsikter til at det samme kommer til å være tilfelle, en rasert infrastruktur fullstendig, og uten utsikter til at dette kommer til å ende med noe annet, men enn et mye mindre territorium enn han satt med da han ble valgt som president i 2019. Ja, jeg er uenig. Men det er realiteten. Det er sagt på en helt annen måte enn det normalt beskrives Zelensky og hans rolle, men det er det som er realitetene. Krig er meningsløst. Ja, det er jeg for så vidt enig i. Altså, krig er meningsløst i betydningen at den ødeleggelsen og de lidelsene og de utilsiktede sideeffektene av krig er så enorme at det gjør det meningsløst. Det som er problemet vårt er jo at krig som politisk virkemiddel for å oppnå det du ønsker, ser ut til å virke mer enn det vi ønsker. Og det er jo det som er problemet vårt. Jeg er uenig i din beskrivelse av Zelensky her, fordi jeg tenker at det er ikke han som har brakt dette til å skje. Altså hans alternativ var å dra fra Ukraina da landet hans ble invadert. Ja, nå snakker jeg ikke hva han har gjort i ettertid av invasjonen. Det er å stå og si at ja, jeg vet at en av formålene med den invasjonen og dreper meg personlig. Jeg blir på min post, og jeg gjør alt jeg kan for at vi skal klare å holde dette bare forklare, ut. Nå snakker jeg om det som leder opp til det, altså den rollen, altså han, jeg sier ikke at han hadde mye valg, og dette er selvfølgelig ting som er lagt i Ukrainas politiske historie lenge før han kom inn og tok den makten der, men dette handler om beslutninger som også politiske ledere i Ukraina har tatt, som har ønsket en integrasjon i NATO og andre vestlige strukturer som de burde vite ville provosere russerne, eller gi da alternativt Putin et argument for å angripe. Hvis de virkelig hadde den analysen av Russland, så ville de kunne også tenke, og det mener jeg også er et ledelsesansvar, et politisk ansvar, å kunne tenke konsekvenser i forhold til, er dette så viktig? Er denne på en måte absolutte uavhengigheten vi krever at vi skal ha, så viktig at vi er villige til at landet vårt går inn i en krig, artillerikrig, en total ødeleggelse med 100 000 av døde? Jeg er uenig, fordi før 24. februar så var det ingen i Ukraina som egentlig så for seg at Russland kom til å invadere. Men da tok de grunnleggende feil, og det er også et ledelsesansvar. Nei, det er det ikke. Det er et ledelsesansvar i Moskva, fordi det som er situasjonen er at i Europa, etter 24. februar 2022, så må ledere eventuelt ta det med i betraktning. Hvis jeg nå gjør alt jeg kan for at mitt lands interesser skal ivaretas, må jeg frykte at en stor nabostat måker inn på mitt territorium med sin militærmakt. Fordi det er det som endret seg den 24. februar. Altså russere flest var jo like sjokkert som alle andre. Ukrainere flest var like sjokkert som alle andre. Europeerne så aldri for seg at dette kom til å skje. Amerikanerne hadde gitt ganske klare etterretningsrapporter om dette her siden 3 dager etter at de undertegnet denne avtalen med ukrainerne i november. Ukrainsk etterretning hadde sagt, vi regner med det kommer en invasjon i februar, januar-februar. Ikke sant? De hadde det på. Alle andre sa, dette kommer ikke til å skje. Russerne bruste med fjærene i mars-april våren 2021 også. De tok det ned. Russerne har ikke råd til det. Man driver ikke slikt i Europa, og den form for på en måte militær invasjon av et land, for man ikke får det slik man vil. Det driver man jo ikke med. Det er et før og et etter 24. februar. Og det å holde ukrainske ledere ansvarlig for at ikke de tok dette med i betraktning før det, men men hvis det ikke var noen da som i hele tatt kunne forestille seg at det skulle skje, hvorfor i alle dager har vi da bevart NATO, ekspandert NATO i årene etter at den kalde krigen tok slutt? Snakket om dette her i Norge, det har jo vært en del av forsvarsdiskursen i Norge hele tiden, at russerne er den store stygge ulven, vi er nødt til å forsvare Finnmark og så videre. Hvordan i alle dager kan du si at dette var helt utenkelig?
Det var helt utenkelig frem til 24. februar, og da ga Putin NATO den største eksistensberettigelsen NATO har fått på 30 år. Det det jo ikke noe tvil om. Alle forstår nå hvorfor vi har NATO. Frem til 24. februar i fjor var det ganske vanskelig å argumentere for det. Det det ikke lenger. Ja, men de har, man har åpenbart klart å argumentere det for NATO frem til 24. februar i fjor også. Så helt utenkelig. Det fordi det har vært en forsvarsallianse som har overlevd den kalde krigen, og som leita etter ny eksistensberettigelse på 90-tallet, som leita enda mer famlende, tror jeg vi kan si, på 2000-tallet og på 2010-tallet. Og det har vært mange oppgaver for NATO som man har diskutert de siste 20-25 år, som det kanskje ikke har blitt så mye med. Og tilbaketrekningen fra Afghanistan i 2021, som jo ikke var, det var jo aldri en NATO-operasjon i Afghanistan. Det var det ikke. Amerikanerne ville ikke ha det som en NATO-operasjon, for NATO-operasjonene har forholdt seg til NATO-territorium som sådan. Mm. Men NATO har jo vært en tung militær aktør, og det har vært en, på en måte NATO-ledede operasjoner har det vært utenfor NATO-territorium. Og det kan man jo si at det ble avsluttet i Afghanistan i august i 2021, og ble nok tolket som en slags skudd, liksom vingeklipping av NATO. Var det noe som var med i Russlands kalkyle? Ja, det kan godt hende at det var en del av Putins kalkyle. Men effekten av det har jo vært helt annerledes enn det som man tilsynelatende skulle tro da, i begynnelsen av februar 2022. Og det tror jeg er noe som historikerne kommer til å være helt klokkeklare på. At den invasjonen gjorde noe med NATO. Som du ikke hadde fått hvis russerne ikke hadde gjort dette på den måten. Men det ikke det, altså jeg trodde heller ikke Putin kom til å invadere på den måten, for det fremstod meg, jeg trodde han var, hva skal jeg si, strategisk kløktigere. Jeg trodde nok han kom til å, hva skal jeg si, gå inn i Donbass, annektere, gå inn der, og så presse på fra den retten, altså det de faktisk har endt opp med måtte gjøre nå da, og kjøre, i stedet for å på en måte gå massivt inn mot Kyiv i en tidlig fase. Så det ikke det at jeg eller nødvendigvis trodde han kom til å gjøre det, men i hvert fall ikke på den måten. Men tror du ikke, gitt den situasjonen at som da, og den motstanden som Russland har møtt i Ukraina, og de svakhetene i hvert fall som viste seg de russiske militære i den første fasen, og ser det ut som de i stand til å lære litt av det de gjorde. De har skjerpet inn på en del ting, så det generalene deres blant annet ikke er så utsatt som det i sin tid var, men allikevel så kan man jo kanskje si det at Russland vil ikke, hvis de ikke engang klarer å slå ukrainerne, selv om de selvfølgelig får massiv militær støtte fra oss, hvordan skal de da samtidig kunne true langs flere fronter konvensjonelt? Har det ikke egentlig også, tror du ikke også det vil på en måte være en sånn lærdom som man må trekke seg i Russland, at, og Putin kanskje har overvurdert de russiske militære styrkene også, sånn at strengt tatt så kan man si at i hvert fall det poenget vil redusere noe av trusselen fra Russland mot andre land? Ja, jeg ser det ikke helt sånn. Jeg ser det nok ikke helt sin. Jeg tenker at det er helt åpenbart at den russiske militærmakten har vist seg å være mye svakere enn det Moskva antageligvis la til grunn på mange plan. Organisatorisk, militærstrategisk, taktisk, i forhold til materiell, på mange nivå. Og det er klart det ble aller mest tydeliggjort i den første fasen av krigen. Men det er likevel slik, tror jeg da, at hvis du har en plan om å gå til angrep, så har du en plan A. Gå og ta Kyiv, få velta regjeringen, satt inn et puppet-regime, så Sovjetunionen gjorde i Afghanistan i 1979. Du får i realiteten en slags okkupasjon av landet, uten at det egentlig koster det så mye. Det var plan nummer én.
det gikk ikke. Hvis det ikke gikk, hva hadde du tenkt å bruke det til da? Jo, sørge for at det gjorde at du fikk gjennombrudd i de frontlinjene som du har hatt i 8 år og ikke klart å bryte gjennom i øst. Mm. Var det det som skjedde? Ja, det var akkurat det som skjedde. Sant? Så det ble en sånn plan B. Og gikk det like bra som man hadde tenkt? Nei, det gjorde det jo heller ikke. Ikke sant? Altså det er mange av disse her plan A, gikk ikke sånn, plan B, gikk greit, men ikke så bra, plan C. Sånn sett så tenker jeg likevel at russerne har gått på en lang rekke nederlag, men de har allikevel kontroll på 18% av Ukrainas territorium. 18% er mye. Dette er et gigantisk land, og 18% av territoriet er mye. Da snakker vi om, ikke sant, disse 4 provinsene pluss Krim. Der er det russisk militærkontroll. Og det er jo også noe som Russland kan vise til, sant? Og så er spørsmålet, hva har skjedd i begynnelsen av krigen i forhold til nye krigsmidler? Dette her er jo en krig hvor du bruker klassisk landkrig. Det ligner jo litt på den type industrielle kriger vi har hatt siden Første verdenskrig, sant? Mm. Det er jo en sånn massiv konvensjonell krigsperiode som ble innledet med Krimkrigen på 1850-tallet, ikke sant? Hvor britene tok i bruk jernbane og morse og disse nye systemene sine. Og så har vi hatt det frem til i dag, og denne krigen her står med to bein og en arm i den gamle klassiske krigen, bruker opp gammelt sovjet rask, rett og slett, og så står den med en arm og etter hvert også antageligvis en fot i moderne krigføring. Og det er elektronisk krigføring, det er droner, det er litt autonomi, det er støtte, det er nye vestlige system som tas inn, og russerne lærer. Sant? Og det er det som er problemet vårt i forhold til å støtte ukrainerne også. Sant? Fordi at russerne ser ut til å ha fått en del kontroll på elektronisk beskyttelse av landkolonner, for eksempel, altså kolonner med tank som de absolutt ikke hadde i begynnelsen, det klarer de nå å beskytte, fordi de lærer, selvfølgelig lærer det, så tester de ut sine egne system, fordi kriger av denne typen her, og det har vi sett i økende grad de siste 10 årene i teatrene i Libya, hvor vi har den første autonome dronen i 2020, ikke sant? Vi har sett det på svermkrig, svermangrep i Syria, ikke sant? Med droner, med kinesiske systemer, med vestlige systemer og forskjellige ting. Mm. Og vi har sett det i Jemen, ikke sant? Langt unna, men man tester ut i Mali, ikke sant? Hvor man tester ut nye måter å drive krigføring på. Og det er klart, det skjer også i Ukraina. Og her sitter russerne, driver og tester, og kineserne sitter med kikkerter og observerer, ikke sant? Mm. Og det er klart, det og igjen, dette her er teater som er begrenset. Man har bestemt at dette skal foregå i Ukraina, på ukrainsk territorium. Det er et begrenset teater når du snakker om de store militærmaktene i verden. Ikke sant? Og der får du testet disse systemene mot hverandre. Det betyr at man forbereder seg på den neste krigen som kommer til å bli større. Og når vi nå snakker om at det kanskje kommer kinesiske våpen inn på russisk side, så handler det om det samme. Kineserne vil teste sine våpen opp mot NATO-system. Det er det som skjer. Mm. Og det er også en begrensning på hvor mye og hva slags type våpen vi kan gi til ukrainerne. Igjen altså. Dette er skikkelig farlig. Sant? Fordi at vi går mot et sted som ikke handler om at det var den store krigen i Ukraina, og så vant ukrainerne, og så var verden fortsatt et fredelig sted. Det er ikke der verden er. Vi er på vei mot noe veldig rufsete, og det er en veldig farlig stemning i verden i dag. Militær opprustning foregår først og fremst på helt andre flater enn det domene hvor Ukraina-krigen slåss. Det er landdomene. Landdomene er egentlig en sånn tilbakelagt greie. Sant? Det er rommet, maritimt, og cyber, og til dels informasjonsdomene. Det er der det foregår. Sant? Mm. Og det er litt sånn rundt denne krigen. Så får man testet litt. Ja. Så det er også viktig å være klar over at når vi ser på de bildene fra Ukraina og ser at dette her er en krig som vi trodde hørte hjemme i det 20. århundre, så skal vi være klar over at den hører også hjemme i det 21. århundre. Mm. Men som man jo på høyresiden i USA prøver å si noe, så betyr ikke Ukraina egentlig noe som helst.
Det er en regional krig for USA. Ja, og strengt tatt så kan man i hvert fall, de som argumenterer på dem, altså hvor nå grensen skulle gå i Ukraina, er ikke liksom av vesentlig strategisk betydning for USA, men nå brakte du inn kineserne. Det er jo naturlig å tenke seg at den store krigen kommer til å utspille seg, eller starte med, eller hva så, holdt jeg på å si, den krigen som kan komme til å skje mellom Kina og USA kommer til å stå om Taiwan. Og det handler om teknologi. Mm. Det er en del av teknologikappløpet mellom kineserne og amerikanerne. Mm. Og det er en kamp som spiller seg ut på veldig mange forskjellige arenaer. Og det er den kampen som kalibrerer amerikanernes støtte til andre nasjoner som de er alliert med, eller som de har partnerskap med. Mm. Litt uavhengig av hvordan dette oppfattes fra de forskjellige nasjonene, for å si det sånn. Ikke sant? Dette er det handler om fremover. Fordi, og folk, jeg tror ikke helt folk har skjønt hva som er fremover skjer rundt oss. Vi står like foran noen teknologiske gjennombrudd som kommer til å revolusjonere måten vi lever på. Ikke sant? Den brittiske etterretningssjefen sa dette høsten 2021, november. De neste 10 årene kommer teknologiutviklingen i verden til å gå lenger enn de siste 100, og endringene for våre samfunn blir omtrent på størrelse eller større enn den teknologiske, altså den industrielle revolusjonen. Mm. Altså, da vi flyttet fra landsbygdene inn i byene og begynte å jobbe på fabrikk, ikke sant? Mm. Det er enorme endringer som ligger foran oss, og er spørsmålet, og det er også en del av spørsmålet her, hvem skal komme først til streken. Og så kan man selvfølgelig si at, men kan ikke alle være med til den streken? Kan ikke vi gjøre det sammen? Kan vi ikke på en måte utnytte den nye teknologien til det beste for menneskeheten? Men vi er ikke satt opp på et sånt system. Hvilke teknologier er det du snakker om nå? Nei, nå snakker vi om kvantecomputing, som er i det øyeblikket du får datamaskiner som er ikke basert på et sånn 0-1-system, men som går på kvantecomputing, altså som på en måte baserer seg på kvantefysikk. Dette kan jeg bare i så begrenset grad, men jeg har snakket med en del ganske fremstående kvantecomputing-folk i verden de siste årene, og det er ingen av de heller som vet hva dette kommer til å medføre. Det man vet er at det kommer til å revolusjonere teknologien vår. Fordi det kommer til å skje noe med måten maskiner kan operere på. Sant? Og det man sier, det de sier er at hvis du har en umulig matematisk oppgave som du gir til Summit, den største computeren i verden i dag, så vil det ta den, de sier sånn, ca. 200 millioner år da, å løse den oppgaven. Mens en kvantecomputer på samme størrelse kan gjøre det på 200 sekunder. Men hvor langt unna er man dette da? Nei, altså Google sa for 2 år siden at de hadde et gjennombrudd på kvanten, og kom det nye ting fra kineserne i forrige uke. Det er masse man snakker liksom om, at nå står det, man foran dette. Men det man skal være klar over er at en god del av militærapparatene rundt om, de har satt opp egne sånne kvanteavdelinger. Mm. Så det er ganske sånn. Det er ikke 100 år frem i tid. Nei. Sant? Så det er det ene. Det andre er bioteknologi. Og har du kvantecomputing og tar det sammen med kunstig intelligens, så ser vi på noe helt annet enn det vi holder på med i dag. Sant? Så det er det ene. Det andre er bioteknologi, som gjør at man kan se for seg helt nye måter å drive med biologi på. Mm. Og så har du det som er en blanding av maskiner og biologi, og så har du dette med for eksempel metaverse, ikke sant? Hvor du opphever egentlig avstand, ikke sant? Hvor man ikke er på internett, men man er i internett, ikke sant? Og så har du det som skjer rundt rommet, og det at man på en måte går ut. Så det er mange av disse tingene her som nå går fort. Det går fort fordi det er et kappløp, sant? Vi er litt sånn i den der race for space-situasjonen som du hadde mellom USA og Sovjetunionen på 50- og 60-tallet, sant? Hvem kommer først til månen? Jo, etter at man hadde drevet med dette i mange 100 år, så klarte man å komme fryktelig langt på 14 år, fordi det var 2 stykker som konkurrerte om det. Og vi er litt i den situasjonen der, mellom kineserne og amerikanerne. Og da er jo spørsmålet, og nå, sant? Hva skal vi tenke om det? Skal vi tenke at dette her er veldig negativt?
ikke egentlig, fordi at i de teknologiske gjennombruddene der så ligger jo også nøkkelen til å løse veldig mange av de problemene verden har, sant? På klima, på økologi, på overbefolkning, på, ikke sant? Alt dette her ligger jo i en del av de teknologiske løsningene, så det er for så vidt veldig positivt. Spørsmålet er, hvor stor er risikoen for at vi på en måte ikke klarer å gjøre dette uten å havne i krig mellom de store? Så oppgaven er jo egentlig det, ikke sant? Å klare å sørge for at vi får en ny orden i verden, at man får disse teknologiske gjennombruddene, og helst at man enten da deler på teknologien, eller at demokratisk ledede land på en måte sitter med nøkkelen til det, og lander i det om en del år. Ikke sant? For man skal huske på at potensialet for overvåkning som ligger i de teknologiske gjennombruddene som ligger like foran oss, er helt grenseløst. Helt grenseløst. Da er også spørsmålet, hvem er det man vil skal sitte og ha kontroll med den teknologien? Det er kjempestore og viktige spørsmål, tross alt. Og dette er den, skal vi si, stemningen som bidrar til at risikoen for storkrig er mye høyere enn den har vært, i hvert fall i min levetid, og antageligvis hos de fleste som er født etter 2. verdenskrig. Dette her er noen sånne, skal vi si, ting som skal lande da, de neste 10-15 årene, 10-20 årene. Og det er en farlig periode. Vi er på vei inn i en epoke av menneskehetens historie, hvor det er stor fare, men hvis vi klarer å gjøre det på en god måte, så er det utsikter til veldig mye bra i andre enden. Så det er jo det, og det tenker jeg er litt viktig, fordi det blir veldig mørkt noen ganger når man ser litt på kort sikt. Men hvis vi ser lengre, så tenker jeg nok at det går an å se noen lys der fremme også. Men er det ikke, holdt jeg på å si, det du snakker om nå vil jo være ting som tar noe mer tid enn man kanskje har når det gjelder da, hva skal jeg si, i hvert fall en konflikt rundt Taiwan vil vel utspille seg på noe mer konvensjonelt vis enn det du skisserer nå. Det vil være maritim, først og fremst. Mm. Maritim og multidomain. Hmm. Ja. Men hvordan fra de samtalene du har, hvor klare er amerikanerne for en konflikt rundt med Kina, militær konflikt med Kina rundt Taiwan? Er de innstilt? Det kommer ut ting de mener at Kina, altså at dette kan skje, altså generaler ut og sier det på 2-3 år enda tidligere enn det. Hva tror du? Hva er inntrykket ditt at de faktisk sitter og tror? Jeg tror ingen vil ha krig. Den krigen vil ingen ha, fordi de scenariene som jeg har sett spilt ut, der er det enorme tap. Det er enorme tap. Det blir en enorm krig. Dette her er ikke den type kriger som vi vil ha. Og Ukraina-krigen blekner. Virkelig blekner. Hva er scenarien du har sett der da? Nei, det er jo sånn, blant annet så hadde du et institutt som hadde spilt ut noen, en god del scenarier for krig med Taiwan mellom USA og Kina, og endte opp med at så å si alle scenariene hadde en ting til felles, så det var enorme tap på begge sider. Uansett utgang egentlig. Men jeg tror at den konflikten kommer både amerikanerne og kineserne til å prøve å unngå. Nettopp på grunn av det. Den er så stor at den krigen vil du ikke ha, rett og slett. Ja, og så er spørsmålet, hvordan kommer det til å skje da? Det som vi har merket de siste årene er at retorikken rundt Taiwan tar seg jo opp, sant? Ganske dramatisk. Men kampen foregår liksom andre steder, sant? Den foregår på, amerikanerne har en handelskrig, ikke sant, som de har tatt opp i, til dels opp i finans. De har nylig nå i høst innført ganske strenge restriksjoner på bruk av amerikansk know-how også for bedrifter i Europa, ikke sant, som ikke lenger kan eksportere det til markeder i Asia hvor kineserne kan få tilgang på det på, ikke sant. Og det er klart, det setter Europa i en vanskelig situasjon, fordi vi har veldig høye energipriser nå, fordi vi har måttet fjerne russisk gass,
Og så kommer samtidig amerikanerne med på en måte sine begrensninger på europeisk industri, ikke for å være vanskelige, men av hensyn først og fremst til denne kampen med Kina. Sant? Så det lar seg forklare, og det er nesten sånn at du ser hvorfor det skjer, og du ser hvorfor det må skje, men effektene, for eksempel for Europa, er veldig negative. Sant? Så det er sånne andre teater som, om du vil da, utenfor selve Taiwan egentlig, som tar hovedeffekten av det per nå. Men igjen, det er mange ting som bekymrer meg, og en av de tingene er jo at det er veldig komplekst, det som foregår nå. Det er en kompleksitet i måten verdensøkonomien er satt opp på. Det er en kompleksitet i internasjonale relasjoner. Det er vanskelig å ha oversikt over de utilsiktede effektene av de tiltakene du foretar deg med veldig klare formål. Og det tenker jeg nok er en av de tingene som jeg har virkelig sett en del av de siste 5-6 årene. At noen av disse tiltakene som settes inn helt spesifikt, målrettet, de får noen utilsiktede sideeffekter som i sum kan eskalere. Og det gjør at sånne som meg er bekymret for den utilsiktede eskaleringsrisikoen da, når man etter hvert begynner å få et internasjonalt klima som er så spent som det tross alt er mellom store makter. Men er vi, man kan jo, altså vi har nettopp for halvannet år siden trakk oss ut av Afghanistan med mer eller mindre uforrettet sak, og noen av oss som på en langt tidligere stadie sa at dette ikke kom til å gå sånn som man trodde. I hvert fall mitt inntrykk er jo at altså den forståelsen av både oss selv og av verden har vært elendig i Vesten, hos veldig mange. Altså vi har vært ideologisk forblinda, vi har ikke forstått egentlig hvordan samfunn fungerer, vi har ikke forstått egentlig hvem vi selv er, hvordan vi både fungerer, men også hvordan vi virker og framstår overfor andre aktører. Det har gjort at vi har på en måte spilt ressurser, vi har ikke forberedt oss på det vi skulle egentlig gjøre. Vi har trodd at verden skulle bli helt annerledes enn det du også nå beskriver at den rent faktisk er. Det du skisserer er jo sånn stormaktskonflikter og konkurransesituasjon og du håper selvfølgelig at man skal kunne finne ut av det mellom Kina og USA, men at det på ingen måte er gitt. Men gitt der vi var, og det utdanningssystemet vi har, ser du at det er en endring i erkjennelse her i Vesten, og en oppvåkning som gjør at, og føler at man forstår de som jobber med sikkerhetspolitiske ting, forstår mer enn de har gjort? Eller forstår man ting bedre andre steder? Jeg er nok litt uenig i den beskrivelsen din, men det skal jeg la ligge. Jeg tenker nok at det Europa vi har hatt de siste 30 år da, sant? Det samlede Europa etter murens fall, som har blitt bygget for evig fred egentlig, ikke sant? For at nå skal vi løse konflikter på andre måter. Vi har institusjoner, vi har EU, som på en måte vever våre økonomier sammen. Ingen skal kunne krige mer i Europa. Vi har den europeiske menneskerettighetskonvensjonen og domstolen som gjør at du aldri mer skal kunne si det er en minoritet på andre siden av grensen, og jeg må måke inn der med min hær for å beskytte de, som Hitler gjorde i Polen, som Putin gjorde i Ukraina, ikke sant? Det var tanken, at man skal ha andre virkemidler for å løse de problemene som i hine håre dager førte til krig. Nå skal vi gjøre det på en annen måte, ikke sant? Det som er problemet, sånn som jeg ser det, er jo at man går fra den ene generasjonen til den neste, og så kommer sånne som oss da, som er født inn i dette, som tar det for god fisk. Vi har forholdet oss ikke til risikoen for krig mellom stater i Europa. Sant? Det er ingen hos oss som egentlig har det på i pannebrusken i det hele tatt. Og så får det på en måte sin egen dynamikk da, for vi er opptatt av andre ting, og vi er ikke så opptatt av å passe på at ikke de
tingene som kan føre til krig kommer, for vi har ikke, vi har helt skylapper for det. Vi ser ikke det, fordi det ingen som har fortalt oss at vi må være oppmerksom på det heller, egentlig. Bortsett fra kanskje et par ting da, hvis folk begynner å ligne for mye på Adolf Hitler, eller blir for brune, så tenker vi, dette farlig. For da kan vi, før vi vet ordet det, så ender folk opp i konsentrasjonsleirer, og så dreper vi hverandre, som de gjorde under 2. verdenskrig. Men det er liksom, det er det som er faren for krig. Og det er klart, da har du et alt for simplistisk syn på historien. Da har du ikke lest lenger tilbake enn i europeisk historie enn til 1. verdenskrig. Det gjorde jeg jobbet med min doktorgrad i 10 år om krig, egentlig. Leste jeg europeisk historie og ble helt sjokkert over hvor mye vold, massiv ødeleggelse, brent jordstaktikk, ikke sant? En helg, ja, vi bestemmer oss for å henge 39 000 nederlandske krigsfanger denne helgen. Skal vi ha gjort innen mandag for å på en måte vise spanske kongen at nå har han fornærmet meg. Altså, det er helt vanvittig hvordan det europeiske kontinent har en tradisjon for voldsutgytelse. Ikke sant? Men ikke bare europeiske, jo, nei, dette er jo nei. Menneskeheten. Men ikke sant, og så har vi fått sterke stater som i de siste 30 år klarer å besørge viktige ting for befolkningen, som gjør at det er enda mindre grunn til å tenke krig, og jeg tenker også at vi skal ikke la det ideale fare, ikke sant? Vi skal ikke la det ideale fare, men vi må også forberede oss på en virkelighet som er hardere. Og hvordan klarer vi å gjøre de to tingene samtidig? Går det an? Jeg vet ikke. Men det er verdt å forsøke, for å si det sånn. Så jeg er veldig bekymret for at man nå skal begynne å si at men det er på en måte krig som er det nye normalen, og nå må vi på en måte begynne å ha sikkerhetstankegang over hele linja. Det er jo også raka vegen vår til å miste på en måte det gode samfunnet som vi tross alt lever i fortsatt, og som vi har vokst opp i, og fått anledning til å leve i, ikke sant? Som er et demokratisk samfunn, som er et trygt samfunn, som er et samfunn hvor du har alt det du trenger tross alt, og hvor vi på en måte har så mye tid til rådighet at vi kan sette oss ned og være skikkelig sure over hvor dårlig vi har det, ikke sant? Altså, i realiteten, særlig hvis vi snakker om Norge, så er det klart vi har noen verdier i vårt samfunn som er umistelige, da, om du vil. Ikke sant? Og det er jo også litt av det jeg er opptatt av, at vi skal begynne å tenke på, da, hvis vi de neste 10 årene ikke kan beholde alt, hva er det vi skal fokusere på å bevare? Hva er det som er mest umistelig ved våre samfunn? Hvis det nå er slik at vi må tenke annerledes, at vi må, ja, vi må reformulere noen av grunnideene i samfunnet vårt. Hva er det som er viktigst? Det tenker jeg nok at folk skal begynne å tenke litt mer på. Under pandemien så fikk vi jo litt sånn, sant? Har vi ikke beredskap? Hæ? Hvor er 7. etasjen som skal tenke på slikt? Det viste seg at der var det ingen hjemme, og der har det ikke vært noen hjemme på en stund, for det har vi på en måte ikke tenkt å bekymre oss for. Men at folk begynner på en måte å tenke mer beredskap enn krise, da, sant? Det er jeg veldig opptatt av. Og så tror jeg jo, hvis vi skal snakke litt til om Norge, da, at det som kommer til å eksponere Norge er at vi har en veldig åpen økonomi, at vi er et folk som når vi er her hjemme, er generelt ganske tillitsfulle. Sant? Og det skal vi prøve å bevare. Ikke sant? Det er ikke slik at vi skal bli som andre folkeslag som er mye mindre tillitsfulle, fordi da mister vi jo noe av oss selv. Sant? Men hvordan klarer vi å være tillitsfulle samtidig som vi har noen sånne checks da, som noen ivaretar for å sørge for at ikke vi blir lurt trill rundt eller eksponerer oss selv mer enn nødvendig. Sant? Det er jo liksom den der gyllene balansegangen. Og jeg tenker nok at Jeg tror vi kommer til å bli utsatt for ganske mye, skal vi si, hybride angrep fremover. Jeg tror Norge ligger veldig, veldig utsatt til for det. Og så er spørsmålet, hvordan takler vi det? Hvordan håndterer vi det? At risikoen for den type angrep mot norske interesser, mot norsk infrastruktur, mot også på norsk territorium. Og da tenker du på at Russland vil stå bak, og nei, olje- og gassinstallasjoner? Hybride virkemidler har jo det ved seg, at hvem som står bak, det vet du jo ikke. Men det må jo være noen
fiender av Norge som i så fall står bak? Altså, det er jo ikke bare, handler ikke bare om kapasitet. Altså, amerikanerne har jo kapasitet, men det er litt sannsynlig at de kommer til å utføre det. Så, hvem er det du tenker på? Altså, hvem er fiendene våre? Jeg tror ikke det er våre fiender. Og det er det som er problemet vårt, at vi er i ferd med å bli en postkasse mer. Så det er ikke nødvendigvis mot Norge man skal gjøre noe, sant? Men vi kan bruke som en postkasse for å sende klare beskjed eller for å presse tredjeparter som kan ha interesser. Sant? Det er den måten hybride virkemidler blir benyttet, for eksempel i regioner utenfor Europa. Sant? I Midtøsten har du hatt dette mye. Angrep mot infrastruktur, for eksempel petroleumsinfrastruktur, handler jo ikke om... Det er jo ikke på en måte den piken du får på... I forhold til pris, ikke sant? Det er ikke det som er hensikten. Hensikten er å vise kapasitet, det er å presse, og gjerne er det å presse tredjeparter i andre typer prosesser, sant? Og jeg tenker nok at Norge ligger litt sånn lagelig til for signalering her, da. Det er litt sånn som Libanon i Midtøsten, sant? Postkasse for de store rundt. Og da er det jo for noen mer sannsynlig å bruke dette enn for andre, sant? Og det jeg er veldig bekymret for eksempel sånn som disse angrepene på gassrørledningen i Østersjøen, og det som nå har blitt det at Russland har attribuert dette angrepet til Norge og USA, sant? Satt i Sikkerhetsrådet i forrige uke og sa at vi anser at Seymour Hersh, den amerikanske legendariske journalisten som avslørte My Lai og Abu Ghraib og sånn, har nå kommet og har en kilde på at norske soldater var implisert. Ikke sant? Og Russland har attribuert dette og sagt at dette her legger vi til grunn. Og det er klart for Norge, åpenbart at Norge ikke har vært med på dette. Vi har 8500 kilometer med gassrørledninger på sokkelen som ikke er på norsk territorium, som frakter gass til kontinentet. Ja, nei, jeg selvfølgelig er jo ikke Norge med. Det er en helt vanvittig historie. Men det som er problemet er jo da, ikke sant, at da har det etablert seg en forestilling der ute om at norske soldater har deltatt på et angrep mot russisk infrastruktur som frakter russisk gass til Tyskland utenfor NATO-territorium. Sant? Så hvis du da får en sånn, et angrep tilbake, så kommer alle til å si at dette var sikkert Russland. Og så kommer Russland til å si nei, det var ikke oss. Men har ikke nordmennene gjort det samme mot Russland? Jo, det har de. Sant? Ikke sant? Og da har du en sånn titt-for-tett-situasjon som er akkurat den type hybride angrep som du har for eksempel mellom Iran og Israel, ikke sant? Eller mellom andre typer stater. Som liksom, Norge, vi driver ikke med sånt. Sant? Så da er spørsmålet, hva skjer her da? Hvordan begynner folk å tenke? Hvordan reagerer folk på det? Folk må være klar over disse tingene her, sånn at det ikke oppstår panikk, ikke sant? At dette er en del av vår nye virkelighet. Hvordan forholder vi oss til det? Hvordan forbereder vi publikum på det? Fordi når dette skjer, så skjer det jo samtidig trolling i informasjonsdomenet, sant? Og hvordan får du på en måte klare å beholde roen hos folk, sånn at folk ikke tror... Både det ene og det andre, ikke sant? Vi er ganske sånn lette offre da, i sånne situasjoner, hvis ikke vi har snakket om det og forberedt oss selv, og folk skjønner egentlig at nå er det et eller annet her. Nå skrur vi på NRK, eller vi ser på de liksom, vi hører på de vi har stoler mest på, og så hører vi hva de sier, og så prøver vi liksom å sitte litt stille i båten. Sant? Og det er jeg opptatt av, at vi forstår da hvordan vi må forberede oss på denne type situasjoner fremover. Jeg tror det kommer til å bli ganske vanlig, ganske fort antageligvis. Men kan du nevne noe, for at dette med altså, sårbarheten vi har med infrastrukturen rundt olje og gass er jo en ting. Kan du nevne noen andre mål du tenker på som vi er sårbare på når det gjelder den type hybridangrep? Hva er det vi kan se for oss igjen for å bli mer forberedt da, mentalt på det? Det er det ene og det andre. Hvordan bør dette påvirke norsk forsvarsplanlegging og beredskap generelt? Er det noe særlig vi kan gjøre med det? Altså det vi skal ha nå er jo en stor diskusjon nettopp, fordi det kommer to kommisjoner, ikke sant? Forsvarskommisjonen og beredskapskommisjonen kommer jo nå med sin NOU, og så skal vi ha en høringsrunde, og så skal vi på en måte, det er jo en ganske gyllen mulighet til å diskutere dette her, og jeg håper at publikum og politisk ledelse tar dette så høyt opp at det ikke bare blir snakk om skal vi ha
tanks eller skal vi ha fly, ikke sant? Eller hva er det vi skal ha? Men mer spørsmålet, hva er det vi skal beskytte? Og hvordan skal folk flest passe inn i det? For igjen da, det er jo det der med jeg tilhører de som mener at there is such a thing as society. Sant? Og jeg tror at den perioden som vi har hatt de siste 30 år, hvor det er hver mann for seg, og individet på en måte står i sentrum, ikke sant? Mine rettigheter, mer enn mine plikter, ikke sant? Mine rettigheter og statens plikter, det er en periode som vi nå har lagt bak oss inntil videre. Det kan hende den kommer igjen om noen år, men nå er vi i en periode hvor det er mer snakk om kollektiv, sant? Fordi at det er noe med, når krigen kommer, og når det blir mer rufsete, så blir du som individ blir mindre viktig, og du som er del av et kollektiv blir mer viktig. Og jeg tror kanskje at vi skal ta den muligheten til å kanskje justere den pendelen tilbake. For jeg må si, personlig mener jeg at Norge har på en måte beveget seg alt for mye ut i tåka, ikke sant? I det individfokuset. At vi skal på en måte, vi skal tilbake igjen på noe som er mer orientert mot et kollektiv som vi alle tilhører og som vi alle er avhengige av, og som vi har en lojalitet til da, og som vi er på en måte tilknyttet. Og jeg håper at vi klarer liksom å ta disse diskusjonene opp på et såpass stort og høyt nivå som det er, at ikke det bare blir, fordi at, altså, til syvende og sist, hva slags type militære kapasiteter vi skal skaffe oss, er jo et resultat av hva som skal være det vi skal verne, ikke sant? Og hva som er de egentlige truslene mot oss. Og når du har landet på det, så er det ganske åpenbart hva du skal skaffe deg av militært materiell, og hvordan du skal utdanne dine folk. Og jeg er jo, jeg har vært i mange år tilhenger av allmenn verneplikt, og jeg mener at den burde være allmenn i ordets egentlige forstand, at vi burde ha et system i Norge som lignet mye mer på det finnene har, at alle unge norske menn er pliktige til å gå inn i forsvaret, og det er ingen som er for dårlige eller for svake eller for, ikke sant? Alle har en funksjon for sitt samfunn. Og det tenker jeg at vi burde tenke mer på. Kvinner i forsvaret er bra, men det kan godt være frivillig. Men at alle bør på en måte få en rolle i forhold til å forsvare det samfunnet de er en del av. Og det trenger ikke være mot invasjon fra rommet eller sjøen eller fra øst, ikke sant? Det kan være, det er mange måter vi trenger å beskytte samfunnet vårt på fremover, ikke sant? Også fordi at vi får helt andre nedbørsmengder, ikke sant? Det er mulig matkrise i verden. Ikke sant? Det er veldig mange ting vi trenger for å beskytte samfunnet vårt, og det med å tenke mer kollektivt håper jeg at vi får til, da, tross alt, under denne litt vanskelige tiden vi har foran oss. Cecilie Hellestveit, det har vært en meget interessant reise du har tatt oss med på, og vi kunne fortsatt lenge. Jeg håper jeg kan invitere deg tilbake en annen gang. Tusen da takk. Håper jeg vi har en litt lystigere tema å snakke om. Det spørs. Takk skal du ha. Takk.